Er det ledig her, eller? Det det. Jeg så glatt ut at det... Jeg var redd Lårhalsen skal gå her ute igjen nå. Ja, det var godt den ikke det gjorde, da. Ja. Jeg synes du trekker sånn her, ja. Det ikke fra taket her, da. Det ikke disse her, da, som trekker så fælt. Jo, helt sikkert. Det som jeg sier, så lenge den har ålreit helse og normal avføring, så det greit. Ja, da. Jeg har hatt normal avføring en hel uke, nå, i trekk. Så lenge den passer på å få i seg nok brokkoli. Det godt å spise, da. Brokkoli godt å spise, ja. Og så litt smør på. Brokkoli og så litt smør? Nei, smør. Det godt, da. Ja. Kiwi veldig fint. Kiwi bra? Ja. To sanne, så fem minutter etterpå, så må du dra i snorda. Ribba i Sverige koster godt over 30 kroner, 40 kroner kilo, da. Jeg var 42, det forrige uke, for da var jeg der. Charlottenberg koster tynnribba 1990. Hva? Ja. Hørte du det? For Charlottenberg koster ribba 1990. Ja, men det det ribbe som to år gammel. Du sier det gammel ribbe? Nei, det det slett ikke. Vent da, jeg har ødelagt armen, skjønner du. Sånn. Takk skal du ha. Nå gjelder det å passe på det den har i lommene. Det så mye lommetjur her. Det rein holke her, så det bare å passe på. Hva har du kjøpt det? En hel whisky. En hel whisky? 174. Jeg skal ha en halv, jeg. Ja, nei, ta det hele. 174 kroner. 174? Ja. Den må jo være idiot hvis den ikke slår til på det. Ja. At det skal være Harry å handle her, det skjønner jeg ikke. Det Harry å snu på skillingen nå, plutselig? Her det 11 kroner kiloen? Nei, ikke kiloen. Hvor mye det da? Det helt og visst det da. Det over 100 kroner kiloen da? Det skjært ferdig med papir imellom, så det ruller opp. Og da får du fine skiver hele veien. Dette her sånn? Ja. Dette bacon på rull. Det bacon på rull. Det skal jeg ha. Norske kroner denne prisen her. Svenske. Svenske kroner. Så om jeg får ha litt frekk, men jeg har litt dårligere valuta enn oss. Ja, vi har jo det. Vi må få trekke fra litt. Vi har jo oljen, vet du. Ta en liten tur og titte inn her. Nei, bare litt. Bare litt, da, det vil si. Du kjenner kvotene, eller? Ja, det ikke seks vin og en sprit? Det jeg som skal ha det. Altså, dette her, det tilhører hun gamle dame som satt ved siden av meg. Ja. Og du kan vedta et forenklet forelegg. Nei, det gjør jeg ikke, for det ikke meg som har gjort det. Nei, da bare sender vi inn og går det, så... Hæ? Du kan ikke bare dirigere og går i bussen? Ja, jo. Skal jeg gå hjem på Holka, da?